Fotball-Norges minst bevarte hemmelighet avslørt. Hvordan det å være her, Leo? Det fantastisk å være på plass. Jeg har lengtet lenge etter å komme hit, så jeg veldig fornøyd. Hvordan har du opplevd denne sommeren med spekulasjoner? Nei, det har selvfølgelig vært litt fram og tilbake, men jeg har vært ganske sikker på at det skulle ordne seg med Rosenborg, så det har gått fint. Hvorfor valgte du Rosenborg? Fordi det Norges største klubb. En klubb med store ambisjoner, og jeg har stor tro på prosjektet til Kjetil og Geir. Hva dine styrker som fotballspiller? Jeg en offensiv bek som liker å true bakrom og slå innlegg og være delaktig i alle deler av spillet. Hvordan tror du at den wingback-rollen i Rosenborg vil klæ deg kontra det for eksempel å spille en vanlig firebacks-linje som mest vanlig? Jeg tror det vil passe meg veldig bra. Det det jeg har spilt tidligere på landslag og i Grorud tidligere i karrieren, så det passer meg utrolig bra. Jeg vil være med i angrep og få så mange målpoeng som mulig. Hvordan ser du på konkurransen i laget og på plassen du skal spille der Erlend har hatt fast plass de siste årene? Nei, nå det veldig god flyt i laget, og jeg kommer hit for å konkurrere, og det stor konkurranse i troppen, så det gleder jeg meg til. Du kjenner Noah Holm og Edvard Takset fra før. Hvordan blir det å dele garderobe med dem og spille med? Nei, det blir veldig kult. Jeg har spilt med de tidligere på landslag, og det to veldig fine karer. Hva dine forventninger i Rosenborg på kort og lang sikt? Kortsiktig så det å spille så mye som mulig og få bra med spilletid, og langsiktig så det å vinne troféer og ja. Rosenborg kommer med 4 seier på rad nå, og vi 3 poeng bak andreplassen, og vi møter alle topplagene utover høsten. Hva tenker du om det som møter oss den høsten som kommer? Nei, det blir utrolig spennende, og jeg tror virkelig at vi har nivået inne, så det kommer til å bli veldig bra. Hvor mye gleder du til å spille ut på Lerkendal, og du klar allerede på søndag hvis du får sjansen? Hvis jeg får sjansen, så jeg mer enn klar. Jeg fikk gåshud av å se Lerkendal, og det en stadion jeg alltid har tenkt at jeg har veldig lyst til å spille på. Da vil jeg bare si lykke til, og velkommen, Leo. Tusen takk.